Panelet presenteres av Men's Club fra Coop Rix, Akademiet og Lyko. God panelhøysen er over, Morten, men spørsmålet er, har deltakerne lært noe i Milla? Så vi har rett og slett spurt dem, hva hadde Fenriken sagt om de, han plutselig, bam, kom hjem og sa inspeksjon? Da hadde han blitt skuffet over det meste, vil jeg tro, hvis han hadde begynt å legge seg ned og lete etter sandkorn her. Oi. Så skulle han jo aldri blitt ferdig, tenker jeg. Jeg har aldri brydd meg om hva Fenriken egentlig har syntes eller sagt om. Altså, jeg tenker uansett at det er forbedringspotensial i alt her i livet, da. Jeg har jo litt OCD. Jeg liker å fargesortere ting. Jeg tror Fenriken hadde blitt ganske stolt. Du får nesten litt sånn motreaksjon. Jeg skal i hvert fall ikke drive med lenger, for vi blir så lei av det da. Altså, en annen ting som jeg tenkte mye på Kompani Lauritzen er at det ikke går an å støvsuge. Alt må kostes. Altså, det er bare så irriterende. Jeg skal ikke si at det teller kanter i skapet mitt, men senga rer opp omtrent hver morgen. Se her da. Og det er sånne ting som jeg har tatt med meg. Det finnes ikke dårlig vær og sånn, at det er bare sånn, det bare gjør det, på en måte. Og det kan alltid bli verre. Du skulle kose meg, og så sitter jeg og griner siden. Når jeg tror jeg er sliten da, så er du jo ikke sliten, og det fikk jeg jo oppleve der inne. Jeg hadde jo aldri tenkt at jeg skulle gå opp det fjellet med 25 kilo på ryggen etter, liksom, og ikke ha spist på døgn og sånne ting. At man tør å pushe seg ut av det, når ikke alt skal være behagelig hele tiden. Du skal gjøre dere til den beste versjonen av deg selv. Jeg vet ikke. Jeg kan sikkert være med på flere sesonger før jeg nærmer meg en bedre versjon av meg selv. Det var flotte folk det. Som, det var gjengen jo! Hvordan hadde Fenriken reagert hvis han hadde knakket på din dør i stokket og sa inspeksjon? Vet du, det som er greia er at Fenriken hadde faktisk, han hadde meldt meg til barnevernet, selv om han ikke har muligheten. Jeg kan ha det så rotete og så ekkelt hjemme hos meg, liksom, og så kan jeg ha det så ryddig og så rent. Det er veldig ryddig like. Hvilke vaner har du tatt med deg hjem? Jeg har ikke tatt noen vaner, jeg. Har du det? Jeg har ikke det. Jeg hadde det, altså, i resenga hver dag, det mener jeg alle burde gjøre. Jeg gjør liksom, gi dobbeltdyna av Lexington, bare et lite hopp på en måte. Ikke sant, du klarer ikke ligge krøllet fra natten, og så går du. Nei, ikke krøll. Nei, bra. Uansett, gøy å høre hva de har lært, og gøy å høre hva du har lært. Militæret er nydelig, så blir det spennende å se da neste sesong hvem de får med på. Kompani Lauritzen, sesong 3. Det tror jeg blir tøft. Det blir jævlig gøy og tøft. Ja.